Jeg ønsker, og jeg har et brennende engasjement for norsk landbruk. Et landbruk over hele landet, fra Sørlandet til Nord-Norge. Det som kjennetegner meg, tror jeg at jeg er løsningsorientert. Idérike. Prøver å finne gode måter og ordninger å gjøre det på. Så ønsker jeg å være med og påvirke rammevilkårene for norsk landbruk inn i fremtiden. Jeg ønsker å løfte frem de unge, de som står på trappene og skal inn i næringen, de som er i næringen. Så ønsker jeg å være med og tilføre kunnskap rundt det som går på økonomi, og prøve å løfte økonomien til bonden rundt i hele landet. Det som motiverer meg til å gjøre en jobb for Norges Bondelag, det er tanken på å prøve å få formidlet det landbruket står for. Ikke bare akkurat det som skjer på jord eller fjord, men alt det rundt norsk landbruk. Så er jeg den typen som våger og ønsker å tenke nytt, snu hver en stein. Så det som nok opptar meg aller mest, det er markedet. Det som skjer i sluttmarkedet, det er at det faktisk forbrukeren velger å kjøpe norske melk og drikke den. Så synes jeg det er spennende å formidle et budskap, kanskje om det er vanskelig. Prøve å gjøre det enkelt, sånn at flest mulig kan forstå det. Norsk landbrukspolitikk kan være veldig innviklet, men desto mer spennende. Frukt og grønt er et meget spennende marked som vi er nødt til å nytte. Så her er det bare å rette opp armene og bli med på laget.